I de fleste nye biler så det airconditionanlegg. Og airconditionanlegget det bør du rense minimum to ganger I året for å bli kvitt bakterier og, og annet som forårsaker dårlig lukt I aircondition. Det gjør du veldig enkelt selv. Du kan sette den på, verst gjør du for mange hundre kroner. Eller du kan gjøre det selv med aircon sanitizer. Veldig enkel I bruk. Den ser slik ut. En sprayboks. Skal vise deg hvordan du bruker den. Det vi begynner med det å ta vare på esken. Esken fungerer som en beholder til sanitizeren. Den skal du sette ned I esken. På den måten. Selve operasjonen med, med sanitizeren, det tar cirka 10 minutter. Det du gjør nå, du starter bilen. Setter den I fri. Så setter du på omløft. Og så setter du på cirka middels høy omløft. Denne sprayboksen den har en låsmekanisme. Når jeg trykker ned der, så låser den sprayen nede som står og sprayer ut. Den skal vi nå sette ned I fotbrønn på passasjersiden. Peker det inn mot luftinntaket til aircondition som under her sånn. Så vi setter den ned der. Trykker inn. Og lukker inn døra. Nå står bilen og går med omluft på. Sånn at dette sirkulerer I luftanlegget, og sånn skal det stå I cirka 10 minutter. Boksen tømmer seg etter 1 minutt, men gassen fortsatt I systemet, og renser systemet I 10 minutter. Yes, da har den stått og sirkulert I 10 minutter. Da setter vi alle dørene på hvitt gap, og så skal den lufte seg I 10 minutter, så vi får lufta ut gassen vårt. Da har vi skrudd av vifta, vi har skrudd av motoren, og vi lar nå dette stå og lufte seg I hvert fall 10 minutter.